har bara lycka fra här det. Jag finns bara en uppruttlo. Jag har också sagt att det borde finnas bara en sån att det är så avspännande, ointressant. Bara sitta en kök eller en vägg eller akkurst. Och inte ha något. Så jag har kostat här. Bumärke. Andra utgåva som du kanske veta, hon är inte heliga biblia, men heliga biblian. Heliga biblia bunte. Tror jag till heliga, inte heliga. Var det heliga biblia så var det fullvis obunte. Heliga biblia halvbunte. Heliga biblian fullvis bunte. Det heter hon. Heter hon? Hvor hon? Biblian. Han heliga biblian. Ikke bara biblia eller biblian. Nej, heliga biblian. The Holy Bible. Luther säger de heilige skrift. Det är också väldigt gott. Annars Biblia ett grekiskt ord, det är inte bara bok. Sjåvan det heliga boken. Sjåvan det heliga boken, ja. Halleluja. Så detta färg har varit för med framtiden. Om Herren vill och är livet, det ska man alltid säga. För man vet omgått det. När ens sista dag kommen, och när han kommer så det. Vad gör man så? När man tjänar Herren kvar en dag sen, man lever för Herren och i honom, man ber, man ger sig till hans herre. Det är som vi tar sig om sust Guds kins roller. Til lutverk god og giv mannen og til lutverk god og giv konene. De ikke de somo. Og hvor skulle de være til? Hvor vil konen være med? Hva feiler henne? Hva feiler henne? Og nekka med bergtidgen av tog, at en kone manslig, at hun sterk og at hun bragtlig og alt dette forskjellige, iver høver ikke. Det er heller ikke naturligt. Det er ikke naturligt. Og jeg husker meg til at som jeg nevnte, at skilsmissotale er 1900 var 3%. Og i Amerika, jeg vet ikke hva det var i fargen, allerhelst minne. Og i det, og i 2023, 123 år siden, at han man vil ordentlig leisgive konene og restsøke anden skåle inn. Nå skilsmissetallet oppe på 3,5%. Det var det sørste jeg hørte. Det ferdig opp 50%. 50%. Og jeg vil sammenlukne da vi at en magnet hever pluss og minus, du hever en mån her. Anna støyder fra, og Anna teker imot det. Og jo sterskere han måneren jo sterskere magneten. Det hanger sammen, det klitcher sammen. Men det lykka? Det plus, så kommer du til, og så fritt fra. Det minus, så hender det sammen. Det må være plus og minus, det må være det må være olika. Og God har skapt mannen og konene olika, så visselig hever han til. God sette Adam til arbeids, han sette ikke Evo til arbeids. Og Timotheus brøvene sier til 4 Timotheus 5:8 om øynkvør skaffi ikke fyrir sunnen egnu. Ta han verre enn en vantryggvandi og hever av nokta trunna. Ta han
verre enn vantryggvande. Han forsyrger, han skal skaffa fyrir sin egnu. Og konuna, hva leser man om henne? Hon skal være passare vid hus. Og en passare vid hus. Hva skal hon passa vid hus? Sin egnu bød. Det gjør det mamma. Det har vi også hørt om, det gjør det omma. Og omma, hon hei seimemaskin, hon seima og bant og seltet, og seima ølen eg firefalt, men det gjør det hun heima, og vansar pening og tannhått. Men det gamla var til at, og det gau og det ratta var til at koner var for det meste heima. Det var ikke forsyrgjarinn tja familjene, så slett ikke hvis nått bød. Bøden hava utrolig nek bruk fyrir søgnare mammo. Og det kan skal leva der som ekvelja platt, og som man skøva platta og ditten og datten. Men snakkar vi en mann her fire, som yngre enn jeg, 20 år yngre enn jeg. Han sier til at han ble korra badnegar som smadrangur, og jeg mener også når foreldrene til var skilt, jeg takk meg ikke ordentlig ut hui. Men han sier fyrir meg til at da han ble korra badnegar, og til mamma for, og han minst han øyla rassel og user fra tui. Det trykker vi øyla vel. Det trykker vi almindelig vel. Bøtten øyla knutt at sånn foreldren og vilja ikke bengen for å missa. Pappan fyrir sovut, men mammina hoksa der til, altså. Jeg minns det som smadrangur at jeg spaldi utanfor husen tjokken Ridvig, skjedd boa og tjekker ranner i bønnen sort. Så jeg mamma fra nyan i bilen, og pappi var ikke heima, og hon var til handels. Så minns det rassluna i mer. Altså, skulle hon og østnefæra. Og tog altså nu, her har vi rettelig lov til 5-6 år, det at her rasslan fyrir å være aløgnaver og etterlaten, ivergiven. Og det trygg vi en rassla som bøten heva i det. Man høyrer nekva at bøten heva alvorlige psykiske trobløygar og det heva engist og engist og engist. Til en veksande trobløyge, til ikke en så større trobløyge som for altrussjøren siden. Engist. Ta i, altså, etter 400 år siden, ta i nastan ongen skiltist. Påstandet til at skilsmissa verre enn en herligur ilsen til mævur. Verre. Tog at hava eina illa fungerande tilveru til ort, men a missa tei som tunn tilveru bygd av. Og tei vera tu riktig fra tøymen, eller tei vera riktig fra tei det neggverre. Det neggverre. Og viser ut i, altså jeg vet det, jeg forteller det til, at badne negv møyra og til negv eimar djubre bondene som baden hever til sånne mammo helt ørvise enn hva det til pappan. Ikke at pappan en skøntel. Negv forbleitur og iver høver ikke han med han øyra vera. Og her det til at man gjør det lykka. Man tåsar om masculine toxicity, eller toxic masculinity. At er du ordentlig maskuliner, så det toxist, dolkande, skite, ræveligt, det var nygjørst og øylagt. Ikke lust etter sånn her. Boykotta det, vreka det.
Og at her en feminister jeg har sagt det 100 sikkert 1000 fyrir til en devilrent heks. En devilrent heks. Men en feminin kona, hon vøker, hon som en blomma. Hon engar vel. Ta hun til som øyre, koner øyre røkta sånne feminine sujo. Og til nekka blett engt. Nekka. Og til vekkort og i fyrir seg. Mæveren han ørvise. Han herrare. Og øyre vera til. Og ta er menn som at her ikke vilja vera menn. Ta det effeminate. Det kvinnoaktier, kvinnolatir. Lata som kvinna. Nå hva sier Guds ord? Være mannliger, være sterskir. Være mannliger. Bygg vi tykken som menn. Være sterskir. Halleluja. Fyra Korint 16:13, vætje tid, stande faster i trunne, bygg vi tykken som menn, quit you like men, være sterskir. Være sterskir. Og hatt ta mannliga sojan, og hon skal verjast, og røtjast, og haldast fram, og ikke øyledjast. Det som Satan vil, og det som heimspolitikerne og ser her, dagsens politikere gjerne vilja, tar vilja til at mævren skal brøtas nyer, og staten skal være okkara øyt og alt. Og vi skal løyta staten til at det marxisma. Tar vilja gjerne være okkara alle, tar vilja egentlig seta seg i Guds sted. Det er det som Satan vil, at han vil bråte mansmyndene og bråte familjene som dør, så vil han seta seg i Guds sted. Ja. Om at her at det kallar reissorgen for en heks, så det her i fyrre Samuelsbok om skilda. 15:23 stendur, til at opprørstur som heksa kunst synden. Rebellion is as the sin of witchcraft. Rebellion is as the sin of witchcraft. Opprørstur som heksa kunst synden. Opprørstur. Og møter en myndelaga som god har sett. Som heksa kunstur. Og ta i så godt så klart sier til at god har sett mannen i konene, ta i så støtt og støvot, alt hun skal mot i møte og melde møte og rus opp i møte og knulva og bergast og være harmalt og ljaut, alla tøyna. Og færen ikke vilja så røymer hun. Færen ikke vilja så røymer hun. Hva er det til? Ja, det en feministisk heks. Og så er det overhovedet ikke gjort å kalla en ljøtan feminist for en heks. Overhovedet ikke. Det en av bibelst. Halleluja. Ikke her. For å lukka til årtøkjene. Årtøkjene. Hver det?
Årtøkene, ja. Tjej. Stendet det til ljøt og kvinnerne, Årtøkene tjej 11. Hon harmalt og trosk. Harmalt. Ta jeg høyre et harmalt konefolk og trokst og vi en støyven ende, det varst. Ja. Så vet du. Du henne trosk til også opprøster, du varst, ja. Henne føtter støvast ikke i huset henne. Hon støvast ikke vid hus. Sørst du. Hon støvast ikke vid hus. Ja. Så det Salmer 8 trus fra vers 11. Herren gav året. Mikkel var flokkeren av tøymon som kunngjør det til. Jeg kunngjør året, hva er det? Det var en evangelister. Jeg fer ut i årene. Det er også en krukstøva. Så stender det neste verset. Tog at du bergest. Du skal være uileten og du skal være sterskur. Og det er ikke utan grunn Jesus bare valgt seg mannlige apostlar. Det er ikke utan grunn. Alle de store profetene i Gamla testamentet var menn. Alle de luttlo. Alle apostlar lamsins var menn. Alle tar fjørete som har skriva bøkene i Guds åre i våre tøyarskøy av 1600 år. Før han øynast i øyn var med vår. Forstatt det. Grunn det i det. Og spyr det hvor det må være så. Og var det for kjærst skruva sammen og vil Jesus totalt brøyde om på det, så måtte du tro tog at han valgte 6 menn og 6 kvinner til apostlar. Men det gjør han ikke. Han kom og valgte 12 menn. Og Paulus sier ved Timotheus, til tingene jeg har lært til, skal du lytte øren trofast mannen opp i hendur, som skulle være fører for å lære andre øsene. Mannen. Guds hirar menn, Guds biskopar menn, Guds eldstar menn, Guds degnar menn. Det er alt menn. Så at hatt må du bare takke opp i Herren. Og ta i samfunnet ta det var løym i middelen, ta det var ordentlig magnet, så det helt i middelen kinene. Ta var konan feminin, og undergiven mannen, og mennene var manslige, sterskjer. Føru krutsk, bartost, og velto, og bauru graut, og rutta, og smuja, og gjør det mannlige arbeid, og alt dette forskjellige. Jeg omgant seg mamma min oppi attachenen. Omgant du. Eller for berande ved en tungum pela og sånn akka. Eller bor i en høyrik som du varst, så som pappa kunne bæra. Og så lengt fra togjøsene. Det er paven danser med moner av mann og kone og tid. Og det som er avnakt at det er tid er skuit bort i høttene og delrent. Da jeg var 12 år, da rett jeg mamma min i håndene og sier, lett dere takke et sjømannstek, og jeg syfte henne nyer. Så også jeg la meg prøve pappa innenfor. Det var altså om sommertøy, og da jeg var 12 år. Jeg klarer han ikke om jeg så brukte båar henter. Blåreier skorsken og rønt jeg få han nyer, det er bare ikke til. Så tvattlet dit, tvattlet hit. Herren gav året, Mikkel var flokkeren av tøymon som kunngjør det til.
kongar tja herun flutja og kjøtt, og hon som var vid hus, Hvor var hon vid hus? Hon som var vid hus, bort i herfongen, det vil si at da kom atter. Så hadde han herfong, da hadde vunnet krutje. Og så bort, og da kom atter, så bort hun herfongen, hon fikk en parst. Av kruksbøyten, hon får ikke vi krutje. Nå, så skuit bort verden ikke, og så skuit bort verden mennene ikke, jeg lover henne til. Gjemmer kraft, altså. Men dette hanker sammen vi at færre ut ved årene. Hvor som er det i skriften at kvinner færre ut ved årene? Nei. Og så ikke tvattla. Tid forgan det ikke med. Jeg vet altså bedre. Jeg har nemlig lyst bøkene. Kjenner jeg ur permo i permo. Og jeg har tatt rødt bøkene. Og her som det enda ikke bare stender at det skulle være huslier. Nei, det skulle være passere ved hus. Det skulle passe hus, og det skulle være ved hus. Passere ved hus. Også der til. Ja. Halleluja. Og hendan lærer, heter altså Bibelen er lærer. Hva vi vuger mann i kone. Mannen og kone hans her. Nu har vi jo ikke kone, til så til. Og satt å si så vil jeg ikke hava. Jeg har haft mine kone, og jeg ber henne ringe til mot dødjande det. Så jeg lover henne nemlig evig troskap. Selv om døy tog mannen at han har. Så at da jeg kom til himmels, kan man bygge sammen med noen, så er det henne jeg vil bygge sammen med i himmelen. Ja. Da jeg fann lett om lunge, øyna konu, som har blett, høyreligt, elskande, trofast hjärsta. Lengt om lunge. Så jeg vet at det finnes. Så at, jeg helt annars at det fanns det ikke. Jeg var så skuffet av løyven, og skuffet av alle som jeg har opplevd. Men nei. Det fanns det. Ja. Halleluja. Og hette her vi høverskapet. Det hever vurst vi og til at mævren er høver konen og alt det. Og at hun skal være undergiven han. Det er så mennesker som vil bort til å forklare det og rønja det. Det passer ikke inn i samfunnet det. Ingen orker å høre det. Folk heter det. La meg lese det. Efesus 5, fra 21. Undergjevande til kun sjálvar kvør for i øron og i øtta gods. Hatt brøra mittlum. Vi skulle undergjeva kun kvør for i øron til brøverne og gjennom manihøyt. Men da han kommer til mannen og kona hans, så er det ikke at det skulle undergjeva seg hver annan. Som onker gommel kona ut i skåpen, og han ville trutta ned i de unge her. De orsker ikke lærerne. Og det var ikke bare hån, men det var også en imisk ånder her i bygden som ville si at det samme. Vil du påta ligg ned i hjørstene av unge konen. Bare ikke med Bibelen. Tror man orsker ikke Bibelen er lærer.
Hever man ta Guds anda? Jeg ikke. Ekta koner. Han rakar ta som över undergiven, så sier han ekta koner. Undergeve tekkun sjálvar yfir tykkar egnu ekta mannen som herran. Han sier omgant til mannen at han skal undergive sina konu. Det er vi øvut. Undergeve tekkun sjálvar yfir tykkar egnu ekta mannen som herran. Lykka som herran. Lykka som du undergeva det herran, skal du undergeva det til mann. Tui at, hvor skal han gjøre det? Tui at, ekta mævren høvur ekta konunar. Høvur. Hon skal undergeva seg han, til han høvur. Ha ØVOR, det vil si høtte. Hette høtte, og hette kropperen. Høtte ryser på om, høtte større kroppen. Du høvur ekta konunar, så du han som styrer. Bosseren altså. Bosseren. Ekta mæren høvur ekta konunar, enn ta øns og Kristus høvur kyrkjunar. Han til? Ja, det han visst. Vurst. Han høvur kyrkjunar. Og han frelsare likamsins. Kyrkjan likame, Kristus høvur. Han samanber gifta mannen og konuna vi Kristus og kyrkjana. Så kvinnan, eller den gifta konan, hon lika som kyrkjan. Hon likame, og mævren høtte. Det samanboreren i Efesus 5. Han samanber gifta mannen og gifta konuna vi kyrkjana og Kristus. Det sier han 17. Eins og kyrkjan undergiven for Kristi. Tess vegna, eins og kyrkjan undergiven for Kristi. Såleis vere ekta konunar fyrir sin egnu ekta mannen og i öllum lutum. Hattir tekkara bå og i Guds åre og i Nudja testamentet. Halte så kvinner avstevner og lære unga kvinner hatta. Det var søgnet dæver. Ekta menn elsker ekta konur tykkara, enn ta som Kristus òsni elska i kyrkjuna, og gav seg sjálvan fyrir hana. Det som mævren skal gjøre, han skal djeva seg, sånne tøy, sånne orsko, sånne arbeid, sånne pengar som han vinner, tar skulle færa ui heime, og så gjør det. At han måtte halka og rønse henne vid 2 inch av vattnet vid årene. At han måtte sette henne fram for seg sjálvan, og en dult som kyrkja, og jeg har ikke blett, eller rukko, eller nekran slukan lot. Men at hon skulle være høylav og utan løyte. Således åtte menn at elska sine ekta konur som sine ekne likam. Han som elskar ekta konur sine elskar seg sjálvan. Det er ikke med over nekran til en hæta i sitt ekna kjøtt, men nører og fjolkar til, enn til en så herren kyrkjena. Så som herren røtjer og nører og fjolkar kyrkjena, løyer henne, føyer henne og klæger henne. Vi sunne rattvise, vi sunne frelso, vi sunne høylig anta, vi sunne dård, således skal mævren gjøre vi konuna, og sunne bød. Så jeg videre limer av ligam i hansara, av kjøtt i hansara og av bøynen hansara. Av hese grunn skal mævren fære fra feir sunne med ord, og skal være samøyntur et sunne i ekta konu, og tei tvei skulle være åt kjøtt. Hetta er mykje løgndardømur, men det taler vi vidjande Kristi og kyrkjene. Øysene. Hendan øyningen her, hun først og fremst vi vidjande kyrkje, Kristi og kyrkjene. Men øysene vi vidjande ekta mannen og ekta konene. Hevast hetta, let kvønn og øyn av tekken fyrir seg, såleis elska ekta konene søgna,
enn ta som seg sjálvan. Og konan søgje til at hon virre ekta mann søgn. Og Jesu navne, gjer du tegava, vir og undergjev til tøyn ekta mann. Og Jesu navne, og mæver elskar tunna konu, og tunna bøten. Heimi sera viktigt. Og her må Herren og hans år være til kjelda. Ikke neka av sin heime, ikke neka fra allmanna versen, ikke inn i eia. Her først det øvota. Og ikke fra noen psykologi, eller noen rådgjevare av noen slag. Først en rådgjeva som vil gjøre kinene jøvn og gjøre endelig gengur møte, gjøre mannen kvenligan og kona mansliga. Så du finner jo et sende på satans innad ditt heim, og det kommer at forgifte alt og øyledge alt. Hatt er ikke rett til veveren. Det er ikke signing å gjøre her. Signingen er ui. Jeg fylgja Guds ord. At jeg var god i rett. Og i øynun og ødlun. Det er pura sikkert. Så det vil jeg gjøre der i Jesu navn. Amen.